Ja, god kveld, og hjertelig velkommen til en ny La oss spille. Jeg har jo faktisk fått request på det spillet her. Så da har jeg tenkt å gjøre det. Det er fordi av dere som ikke skjønner det ennå, av dette roterende logoen her, eller det som faktisk står der jeg har musa mi nå, så er det da Deus Ex. Og vi kjører medium. Og vi kan godt hete Denne, kan vi ikke det? Også her, ja. Vi må ha... Oi. Så se, hva vil jeg være... Jeg tenker jo alltid at jeg liker jo å være snikete med denne med at jeg skyter alle uansett. Men vi oppgrader lockpick. Vi oppgrader pistol, så vi kan skyte folk. Og det er det vi får oppgrade da. Ja. Start game. Jeg har spilt her så vidt før. Det skal si, så jeg spilte nylig da. Det er lang intro på det, kanskje. I take it he was agreeable. He didn't really have a choice. Has he been infected? Oh yes. De var jævlig stygge, men det har vel noe med de der augmentation-greiene å gjøre. This plague, the rioting is intensifying to the point where we may not be able to contain it. Why contain it? Let it spill over into the schools and churches. Let the bodies pile up in the streets. In the end, they'll beg us to save them. I've received reports of hva er dette for noe? shipments. There's not enough vaccine to go around, and the underclasses are starting to get desperate. Ja, det kan jeg skjønne. They can smell their death, and the sound they'll make rattling their cage will serve as a warning to the Dette rest. så ikke bra ut også. I hope you're not underestimating the problem. The others may not go as quietly as you think. Intelligence indicates they're behind the problems in Paris. A bunch of pretentious old men playing at running the world. But the world left them behind long ago. We are the future. We have other problems. UNATCO? Formed by executive order after the terrorist strike on the Jeg holder litt kjeften her, for jeg må få med dette, men det er bare å... Har du spilt det før, så er det bare å skippe fremover. He relocated to Vandenberg. Our biochem corpus is far in advance of theirs, as is our electronic sentience. And their ethical inflexibility has allowed us to make progress in areas they refuse to consider. The augmentation project? Among other things, but I must admit that I have been somewhat disappointed in the performance of the primary unit. The secondary unit should be online soon. It's currently undergoing preparation and will be operational within 6 months. Innen 6 måneder da. Continue to report on its progress. Necessary, the primary will be terminated. We've had to endure much, you and I, but soon. Order again. Så grunnen til at jeg starter med spillet her nå da, er fordi jeg har fått lov til å raste på 15 minutter igjen. Så da kan jeg ta brett for brett, uten å... Med mindre brettet som er 3 timer lang, uten å måtte tenke på det. Kuttet opp og... Alt det drittet der. Nå lader vi. Det betyr at vi er i gang med oss. Ja da, se her. Liberty Island, New York. Jeg trodde jeg skulle gjennom trening, jeg. Heads up, JC. Your brother Paul is on his way to meet you at the dock. The NSF is raiding the island and shots have been fired. I repeat, find Paul. I will monitor your situation from HQ. Paul, I thought you were in Hong Kong. Welcome to the Coalition, JC. I might as well start using your code name. Didn't think you'd have a choice. The NSF, they hit one of our shipments. A few of them got away, but we trapped. What are we waiting for? The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are... All I've got with me is a pistol. Remember that we're police. Stick with the prod. It'll stun your opponents or knock them unconscious. A non-lethal takedown is always the most silent way to eliminate... Yes, da vet du det. Der, ja. Crossbow. Sometimes you've got to make a silent takedown. Good thinking. With these tranquilizer darts, you'll have another non-lethal way to take down an enemy in addition to the prop. I get the idea. I'm going to give you a map of the island. If you can get to the North Dock, a UNATCO informant will give... I'll see how it looks on shore. Your primary objective... What are my orders? Interrogate the... Så skal vi få tak i lederen. Vi ser... NSF everywhere, JC. Your orders are to shoot on sight. A UNATCO informant on the North Dock can get you inside the statue. Look for a bomb. Identify yourself with the phrase iron and Du liker meg ikke? What the fuck, man? Remember the Academy stealth course.
Stay out of their field of view, walk slowly to stay quiet, and crouch behind cover. Or if you have to get your hands dirty, remember that a headshot is a lethal takedown. Og sånn jeg lukker opp. Oi, der plukker jeg opp. Sånn, oi, der plukker jeg opp. Og da kan jeg tusle bort den, så kan jeg slippe den hvor jeg vil. Ja, men det er koselig. For å si det som Ole ville sagt det. Ok, så vi skal... Eneste jeg husker at vi skal på toppen et eller annet sted. F12, det ligger noe på F12. Light activated. Og vi tok et screenshot. Ja vel. Det var dumt. Jeg håper jeg finner ut hvordan jeg quicksaver. Og jeg håper inderlig at ikke det... faen da. Controls. Keyboard mouse, skal vi se. Jeg håper da inderlig at det ikke er det jeg avslutter non, ja. Ja, det er bra. Ja, nei. Quicksave, numpad pluss og numpad minus. Ja, men det høres bra ut, vet du. Skal vi teste da, numpad pluss. Og så går vi dit, numpad minus. Ja, da har vi den oppå. Jeg har en kniv, og jeg har en prod. Og jeg synes alltid det er så kjedelig å drive og... Altså, grunnen til at jeg valgte det her er fordi stealth er gøy, men det er morsomt å dele folk. Ja. Jeg skal ikke dabbe, gutt. Faen. You're tearing me apart, terrorist! Ja, jeg fikk ammo nå, så det er reroll i den dritten her da. Det her er jo... So let's see. Reload weapon, semikolon. R er opptatt. Kan jeg... Ja, fuck det. Semikolon. Det vil si at jeg... Er det Ø som er semikolon på amerikansk tastatur? Nei. Æ? Nei. Er det punktum? Nei. Stjerne? Nei. Å? Nei. Dash? Nei. Det funker ikke å holde skift og trykke... Komma heller. Skal vi se... Det er den tingen med pil opp, tøddel og er nesten lik strek. Ja, ja, men da vet du det. Jeg er veldig skuffet over at han ikke ble... At han ikke fikk på kassa når han... Men. Jeg har nesten ikke ammo heller. Men jeg må ha et eller annet inventory. Og jeg har plukket opp... Jeg har plukket opp ammo. For faen. Det her er veldig mye for en kveld, altså. Skal vi se. Men det er mulig vi kan holde oss i skyggen. Har jeg ikke en sånn visibility meter? That's the difference right there. Just take a look at him. Bad? Pop, you motherfucker! Jeg vet ikke hvor glad jeg er at de tåler headshot, jævlene. Og så drypper de blod også. Det mener jeg husker at noen sier. Jeg fikk tranquilizer rart, så det er fint lite bruk for. Jeg fikk 10 mm ammo, så nå skal jeg ha litt mer ammo da. Jeg har 3 ammo. Jeg tror det her ikke blir stealth med det første. Her blir det run and gun. Gun and run, alt ettersom. Så der har vi litt av faen til. Skal vi prøve å ta den ut med kniv? Det er det ikke dere som bestemmer. Så jeg spør ikke meg selv. Ja da. Kom igjen da. Almost. Almost. Han lå ganske sentralt til, så han fjerner vi. Sånn, jeg mener å huske at jeg skal ned her en eller annen grunn.
Der står det faen meg nede, vet du. Prater han med noen nå? Jeg har ikke noe mot the Jewish community, bare så det er sagt. Vi kan jo prøve den her prodden da, så kan vi heller stikke ned her etterpå. This power box must have been damaged in the raid. Don't cross through the arcs. I'm also picking up an Da, vi gjør det enkelt, vi. If you're not careful, it'll suck away your bioelectrical energy. Åja. Nå har jeg sånn hazmat suit. Jeg vet ikke om det betyr at jeg kan gå gjennom... Og der har vi en datakube. Skal vi se... NSF 001. Er det sånne ting jeg må huske? Man kan aldri være for sikker, så vi finner fram dette gamle inkassokravet. Og så noterer vi. NSF 001. Passord er smash the state. Og det er turrets slash kamera. Og jeg bør ikke skrive det her midt på arket. For det kan hende at jeg trenger flere passord. Jeg vet ikke. Men da har vi den i hvert fall. Da har vi den. I tilfelle jeg skulle finne ut at det kan være kjekt å ha. Så den dritten her, den skulle jeg ikke ta på, skjønte jeg. Der er en knapp. Hva gjør knappen? Den løfter opp den. Faen, hopp opp! For da kan vi snike oss over, vet du. Tror jeg. Det kan fy faen. Exploration bonus. Ja, men jeg vil opp. Aha. Sånn, ja. Jeg må trykke på det, vet du. Kniv! Og en... Skal vi se, hva bruker vi da denne... Alice target in dot eliminates an result from the bildet. Ja, men da putter vi den på. Sånn. Og der har vi en klipp. Ja. Sånn. Så går vi ut, så tar vi en quicksave. Ikke se quickload nå. Nei, ja, da sier det fra, ja. Så jeg tar opp pistolen nå. Så har jeg ikke noe som heter lasersikte. Men det får gå. Da trenger vi den der igjen. Det er nesten som Minecraft her. Sånn. Der. Da var vi over, vet du. Så da skal vi tydeligvis inn her. For det eneste jeg husker er at vi skal på toppen av kjæringa. Der er en mus. Eller rotte. Nei. Jeg synes jeg så noe grønt i hvert fall. Så er det friendly den da. Bullets, alltid kjekt å ha. Good thinking. You might be able to avoid some of the security by entering this way. Ja. Så spillet sier at jeg var smart. He liked my story and called me a bro. Det setter jeg veldig pris på, altså. Bare for å si det. Der har vi hubekjæringa. Maybe I'll get some head. Ok, skal vi se. Har vi en map? Det ligger på vanligvis på M, det gjør det ikke her. Tab? Nei. Da er det kun... There's only one way to the top if you want to rock and roll, vet du. Det er long way to the top. Quiet. I think we got cops. Fascist. Faen om jeg du tåler av fittegutt! Du er slem, ja. I think we've got an intruder. Damn right, bro! Han har trankdart og crowbar. Crowbar kan komme igjen, vet du. Jeg bare kaster over der, hvis ikke det gjør noe. Er det problematisk for deg? Går an til å ses opp her, da? Skal vi se... Nei. Jeg fikk så fall ikke til. Jeg vet ikke om det er CS-hopp eller Half-Life-hopp som egentlig er riktig terminologi. Det er vel strengt tatt Half-Life-hopping.
Men jeg har spilt mer CS enn jeg har spilt Half-Life. Og det sier litt, for jeg har ikke spilt mye CS heller. Jeg beklager det. Lager en playthrough en gang, sikkert. En medkit kommer sikkert godt med på kalde høstkvelder, sånn som denne. Vi tar en shave, for å være sikker. Det jeg husker er at han tullingen er på toppen. Og at jeg mest sannsynlig må offre noen terroristliv for å komme meg dit. Skal vi se, er det der? Svarte! Åh, det er toxic gass også, ja. Ja, det burde jeg ha skjønt. Ok, let's do this thing. Oi. Det var jo lett som en pai. Som disse amerikanerne sier. Skal vi se. Er det noe vei oppover her, da? Ja, we're walking circles. Men det får gå greit. Nå vet jeg ikke helt hvorfor den greia på fraps er forsvinnet. Det ville jo vært jævlig synd da, om disse kreftholdet. Håper ikke det betyr at fraps har gitt seg. Da er jeg mildt sagt... Da ble jeg sinnet da. Må jeg ned og så opp? Hva er greia? Well, I don't like you, fool. Jeg tror ikke jeg skal ned og så opp. Ja, vi får håpe Fraps ikke har tullet. Jeg liker musikken da. Den skal han ha. Musikken altså. Jeg liker den. Deverfolk. Det var da som faen da, skal vi se. Da kan det se ut som jeg har vært en runde rundt. Hva står det for noe? Barell. Der gikk det ei trapp opp, vet du. Herregud. Good. You're nearing the command center. Agent Herman remains in captivity on the ground floor, but we can probably get him. I know they found us. That's him. He's a cop. Let's get the Oi. hell out of here. Da fikk jeg meg en kule, skal vi se. Are you sure you want to quick load? Yes. Oi, der kom Frapsen opp igjen nå. Jeg håper ikke den har tatt opp skrivebordet. I så fall, hvis den bare har tatt opp skrivebordet, velkommen tilbake. Det var veldig hyggelig at dere er tilbake med meg her nå. Nei, fy faen, ish. Møkk. Der forsvant den. Så jeg håper ikke det betyr fuck meg. Nå skal jeg save når jeg kommer til neste gang. Save. Pluss for save, det liker jeg altså. Nei. Det var gass nå da. Skal vi se hvordan bruker jeg 3. Da healer jeg meg selv, tror jeg. Something moved. Could be the law. I got this. Got it. Maybe we have a chance. Smoked, you fool! Ja. Kødder ikke med meg, vet du. Ta en save til, jeg. Kan aldri save for mange ganger, vet du.
Får snike meg opp, da. Some news, JC. The NSF targeted a shipment of the plague vaccine in Russia. We can't locate it. That's him. See if the leader will surrender. Og han bare one-shot meg da, vet du. Som om jeg var en fugl. Jeg er veldig redd hva den minusen egentlig gjør. Good. You're nearing the command center. Agent Herman remains in captivity on the ground floor, but we can probably get him out. Keep moving. Some news, JC. The NSF targeted a shipment of the plague vaccine Ambrosia. We can't locate it. See if the leader will surrender when you reach the command post. We'd like to interrogate him. Easy. We want you to take this one alive and conscious. Find out what you can about the shipment, then turn him over to one of the troopers. Don't shoot. So you think You're too late. It's on it. Skal vi se... Tell me about the shipment, and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of... Ask away. Where are you taking it? We're just giving ordinary people. You'll have to unload in New York. I think the government may... Sånn. Well done. I will pass on your orders to the troopers. Report back to base on the Jeg west side of tror the vi kaller det en kveld der, Mission complete. Mission complete, ja. Ja, da kan vi kanskje vente litt, da. The chief finally let us loose. We were right behind you and cut through them like a hot knife through butter. Just answer the question. Don't believe me? Ja, må prate med henne. It's all in the numbers. For You have a single fact to back. number one, in 1945, corporations paid 50% federal taxes. Now they pay about 5%. Number two, in 1900, So, it's called consolidation. Strengthen governments and corporations, weaken individuals. With taxes, this can be done imperceptibly. I'll take it from here. I guarantee you that the entire... Yeah, That's but not... Ja, ok, mission er ferdig. Hva skal jeg nå? Good work, Agent. Ja, hva skal jeg nå? Du, det finner vi ut av neste gang. Takk for i kveld.